Ganda ng panahon, no? Yung hangin so, galing dito. Lilipan? Dito raw, ah. Dito. Hindi tayo papalit sa kanila. Hindi. Mas malapit sa city. Det ser veldig så ut. Du bare følger med, så den lander den. Ja, noe sånt jeg tror vi er motsatt av hverandre. Ja. Det stopper den da. Sånn. Ja, det ser du der. Grønn stopp. Den er fin den her. Nå stopper den. Så ser den ser ut. Ja. Det ser veldig flest ut. Ja, det ser veldig riktig ut. Men den som forstår min høye er på høye her da. Vi kan sjekke det da. Jeg har jo selvfølgelig byttet den da. Vi ser jo ikke en stor feil om det. Se finne om vi skal trekke den. Hans drittbokse. Den lomma du har vært i, som før var en tynn greie med sånn. Den er blitt så svær nå, så det er jo ramlet ned igjen. Se her, den der. Ja.
var det retur, hva faen vi satt opp ute med? Så først var det man Four things. Okay. One. See, this is the same tag group. So, this is decommissioned already. Uh-huh, okay. This is for hot water. Same tag group and both are decommissioned. Here and here. Yeah. And this AO, 3 AO. Wait a minute. Yeah. I put the sign. Can I? Previous. Here. So. Yeah. Okay. So it's like a checked or D. Doesn't exist. Yes. Yeah. And here, this is RPM, AO, this. Starting air here. Yeah, but here, it's our IO. Yeah, yeah. So it's, you will give pulse here and we will measure. You will give pulse from your side? Like yesterday. Yeah, but isn't it like this that open from here? My fault. Put some power here under. Okay.
It was 200. 20 millions? Or? No. No. Right. Yeah.
Yes. Yeah, okay. Bridge. Turn off satellite. Bridge, come in. Yeah. Do you have alarms on your panel? No, there's no alarms on the system. Okay. Both switches are in remote position now. Okay, hello, hello, sir. Sabik? Yeah? Yeah, I know, we're going to give him a chance. We're going to have our stop out. Listen. Yeah, no problem at all. Chief. Hello? Can you ask somebody to bring the drawing for Botaster? Drawing for a Botaster? Yes. You can give me a little sign this manual, yeah? It's near the computer. The rack above. In the container control room? Yes, the green one. Yes, come in. We have the manual which says that we will trust the English version, yes? Yeah, correct. Thank you, thank you. Baka kailangan may ano dito, i-override kasi naka PMS. Hindi tayo naka PMS mode. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos si Huglund eh.
May override. Ready yung ano, bagong system. Power here, yeah? Yeah, here's the problem. What is the problem? From PMS. From PMS? Yeah. Even though we override this, you cannot stop. We do locally, but the problem is here. In main switchboard PMS. Yeah, we need to force from PMS to close this. If you put a loop here. Yeah, yeah. It will work, correct? Yeah, it will work. Yeah, okay. Because PMS now. Yeah, stop this. Cannot give force signal here, so yeah, we will. Yeah, correct. Because in this is as easy in main switchboard PMS. Yeah. But this is local. This is here. Yeah, yeah. Extend is here, so I will bypass here. Yep. But how many generators are we running four, now? Four. Okay. Yeah, no problem. Just tank the available. Yeah. To stop. That's important. In the loop, then. That's important. Oh, you have already. Okay, hello. Nej, det är signal som
bright. Oh, there's nothing. It's only the pitch pump, you know, right? Yeah, right now. It's running now. It's running. Har du
du dette her. Ja. Det eneste du kan få til her, det å starte stoppen. Jeg prøver at jeg står overfor oss, men det trykker ikke, men du kan starte stoppen da. Ja, hvis jeg får lov, så prøver jeg starten. Ja. Da skal du ikke gjøre noe annet enn å starte. Da legger seg ikke inn. Nei, ikke for meg i hvert fall. Jeg har fortsatt sånn prioritet her. Jo, du ser her, han står i vekk. Ja, men han står sånn. Ja, du gjør ikke noe. Du gjør ikke noe da. Så du står rekt der, ja. Så går den inn. Ah. Ja. Så alle her går inn. Jeg tror du starter etter prioritet. Jo, jo, vanligvis. Ja. Men som sagt, dette systemet skal være automatisk til at du kommer til å møte. Og ingen på det, vet du. Er det plutselig noen alle sammen? Ja, ja, sant. Ja. Så hvis jeg setter genen først da, på veggeren din, og den her, vet du, så vil den direkte forsvinne på gangen. Ja, det er det. Ja. Så det forteller deg nå, at hvis du setter den her, så kommer du til å starte lengre. Den også. Ja. Hvis du aldri gjør det. Hæ? Nei, vi tenker ikke det. Vi har, om man går ut, så gjør det ikke noe. Så vi skal bare prøve å starte den. Ja. Herfra, se om det funker. Nå trykker jeg bare start. Ja. Ja. Nå da, takk. Jeg kan lufte av den. Nei, hører du. Jeg tror ikke det er lufte av den. Det er en av den kapper. Så skal jeg lage en knapp her for deg. Den er oppsettings. Du kan sette den personen her borte. Du kan sette ting på veien nå for. Jeg har funnet i dag med ferdig nå. Der går det, altså, ja. Det her står for eksempel da. Start 5. Ja, det er 3, ja. Det var sånn som var 3. Ja, men du kan godt sette den til 1, eller hva det blir der. Ja, men... Altså, vi ble sett den 1, vi får starte den ikke først, så starte den andre. Men det er noe som sette deg, vet du. Som regel ikke. Sånn, så står den der nå. Skal vi prøve å stoppe nå? Skal vi stoppe? Da ser vi at FPS, så har vi litt spennende kamerakten nå her. Ja, det er litt sånn kilo, da. Ja, den har jeg prøvd å dekke nå, det er kortferd bare. Kommer hjelp av de her, så bestemmer du hvilken rekkefølge du skal stå. Det er en mode. Modene, skal vi se om vi har noen modes nå da, hva som er available her da. Nå er alt som går, altså det er ikke mange available, men nå har du, kan du kjøre DG-mode for den her. Nå har du DG-mode. Ja, men det er ikke valgt da. Ja, så da er det. Også min og DG-mode, det bestemmer du da, mange du skal ha, ikke sant? Max og min og sånt. Ja. Det bestemmer du. Så foreløpig så er ikke det, ja det er implementert, men det, vi må teste det. Ja. Ok, så da setter vi bare den til for eksempel 2 da. Da skal 3 og 4 gå ut. Da går 3'en ut. Og så går 3'en ut. Skal du bli fast igjen? Ja, skal vi se hva det er. Hvor er det sånn? Hvor er det sånn? 4 da. Han er jo på. Hva er det som kommer ut? Det er veldig lite lost, sykert lost, vi skal ikke skrive opp noe jævlig, for det er jo så vidt det er lost her. Da sender vi an, men det er ikke så masse. Det er også en problem. Dette skal gå ned til null her nå. Burde gjort. Ja. Nei, altså det er unødvendig at det skal gå trøkkedum ut. Det skal ikke, det skal ikke skje. Nei. Men det er klart det vi kan gjøre, altså vi lokker opp bryteren hvis vi har unloading, og vi er under settingen der. Da lokker vi opp. Ja. Så det er bare for oss nå, midlertidig i hvert fall, å sette den opp til vi går på 25 på denne her da. Så det var 25 da. Ja. Dette er nummer 3. Ja. Så det er 25, skal vi legge på en gang da, vi har 4 russer. 25. Og da er den happy, da skal den gå ut. Det gjorde jeg. Er det bra for at den solen er bra da? Ja, han burde gå helt ned til Clarkson Salt. Han burde i hvert fall gå langt. Han går ned til under 5 i hvert fall. Burde gå og ta seg og stå der. Og det mener jeg er en setting i går for dere, hvor den skal gå igjen. Og nå ser vi her, at han teller ned, og når vi kommer til 0, så stopper den. Da er den happy. Ja. Sånn, og da er vi ganske happy. Nå gjenstår det da, og finner ut da. Og det har vi lyst til, kanskje vi kan ta en av de distansene som går. Og lage en emergency stop. Og så se om bryteren går ut. For det skal den. Og siden vi har lyst til å kjøre 2, så vil jeg ha 3 der, og så stoppe den ene. Hvis jeg får lov. Nå har vi 3 der. Da kommer 3'eren til å snur. Ja. For da tenker vi der, da kommer den direkte der. Og så har vi litt seier på her, i forskjell. Skal vi ha noe to år? Ja, vi har 2.50 det nå. Running. Running, og så kommer den direkte. Det kommer required, det vil si at den snur. Og så går den ned. Ja, vi kan se. Super nice. Ja. Det kan også være teg, men det er jo de som er teg. Sånn! Så det vi har lyst til å prøve nå, det er å ta emergency shutdown hvis du har. Har du det et annet sted her? En knapp? For nummer 3? Jeg tar shutdown på en eller annen grunn.
Ja, ja, en av dem skjøtte han, ja. Du har ikke tanken ute, eller? Nei, det. Har du ikke? Nei, jeg har klart testet på oljetrykk, for eksempel. Ja, hvis vi kan det. Can you release the oil pressure on number 3? Oil pressure? Ja, number 3. We will test skjøtta. Ja. Nå skal vi følge opp den skjøtta som ligger her. Vi må se hvem vei den går. Det går sikkert den klart veien nå. Legger den der på, sier jeg. Og så skal den bryteren, den skal poppe opp en gang du får skjøtta. You just drain down the pressure. Nå må... You just drain down. Let the hand do it, eh? He knows. Hæ? Emanuel? No, the low oil pressure. You just drain down on number 3, okay? So you get to shut down. Battery. Low oil pressure, shut down. Okay. Just drain, just drain down this. Number 3, ja? Ja. Ta den her, sikkert skjøtte. Fordi det mulig at, at på management systemet skal lukke og bryte her. Men i så fall så vil vi snudde den her helst, hvis det mulig da. Så vi bare venter her, hvis den ikke går ut, når den blir forsøtt, så kan bryteren gå rett ut. Puff, skal du si. Hvis ikke så stopper motoren med bryteren innom, det ikke bra. Så vi får se da. Når vi forsøtter den. Det skal gå igjen til, en bom, skal du si. Ja, ja. Det mulig at det ligger hos meg, og da sier ikke bom. Vi har tatt det bort. Det er så lite grønt da. Grønt er fint. Grønt, grønt er fint. Ja, grønt er fint. Den gikk ikke ut. Den gikk ikke ut? Gikk ikke ut? Nei. Så jeg tok den ut da. Ja, ok. Jeg tok den ut manuelt. Ah. Ok, da må PMS-en ta den ut. Der, nå starter den å stoppe standby. Ja. Så vi gjør Beton 3, ja. Og den stopper jo, så ja. Da får vi 4. Så det er tilbake der, så det fungerer også fint. Ja. Sånn, da... Ok, jeg kan forklare deg hvorfor dette er et litt problem, da. Og det er at shutdown-signalen som jeg får inn, som jeg skal reagere på, ja. Er normalt lukka. Hvis du får en ledningsbrudd, ja, ja. Så går det opp. Ja, så tar vi ut her. Det liker jeg egentlig ikke, for det er mye mer sannsynlig at du får et ledningsbrudd enn at du får en kortslutning. Ja, selvfølgelig. Så derfor så liker jeg vanligst at den her er normalt closed. Nei, sorry, normalt åpen. Ja, ja. Ja, for da må den lukke for å forsløtte den, og ja. Det er mer sannsynlig at det er riktig. Ja, selvfølgelig. Så da er det to kortetter. Enten så legger vi den sånn, og så må vi leve med det. Ja. Eller så ser vi hvor det signalet kommer fra, og ser om det er mulig at det finnes en sånn changeover-kontakt. Vi kan få det andre signalet i stedet. Så hvis maybe Arthur knows, do you know where this is coming from in the drawings? This signal? The shutdown signal, is it coming from engine or coming from this box? This box. All signals okay. From DG. Can we check if this is available on the other contact? Normally open? I don't think so. Yeah. I'm not sure. So, må du leve med at det er normally closed. Og en brudde ledningen lar... Så spørs du hvor ofte du kjører med en diesel da? Nei, jeg prøver å kjøre. Ja, hvis du kjører med en, og den ramler ut, så får du bare bli svart. Ja. Så hvis mulig, så bytter vi. Men det vil si at hos oss, så legger jeg nå inn, at hvis jeg fortsetter, så lukker jeg bytteren. Ja. For det er det skal du. Det som hadde skjedd nå, var at den ville bare kjørt, og så ville den gått på reverse power da. Ja, det er ikke bra. Men det er ikke bra da, for det er ikke at du drar den med ned. Nei, det er ikke det. Så jeg lar den, så jeg setter den inn, at du skal trippe på skjøtta. Og så får det bli som det blir, hvis ikke vi greier å snu det. Ja. Sånn. Skal vi se, der er det der, og så er det her. MS. Og så skal vi begynne å klare, og så står det også her. Det er ikke noen signal, vi får bryte deg som kjører, altså. Nei, som sagt, enten så er det PMS'en som tar ut bryteren, eller så er det maskinen som tar ut bryteren. Ja, rett fra maskinen. We can change it. We can? It's a shutdown, it's from through K1, and then why K1 is here. So we can change just the... We can change? Yes, can you try that? Yeah, of course. Can we try that on... For DG3? DG3? Yes, please. Okay. That would be very nice. We have a... Then? Then? Da skal jeg løpe og bytte sånn at vi viser hvordan vi åpner stedet, og det blir bra. For da er det sånn som vi har det. Nei, vi bruker det ikke. Ja, for da får vi åpne stedet. Åpne! Yes, nå var det.
Då får du en sån kameralarm här.
Det vet jeg faktisk ikke når jeg rummer regner det. Altså, se. Se, shut down. Se. Det er klart ennå, men det er ut. Det gikk den ut, ja. Sånn skal det være. Ok. Da det, da vi fornøyd der. So, what I'm not happy with is... Skal vi se, du skal ha to gående. Noen to spesielle vi har gående, eller kaller du med to og fire, for eksempel, eller skal du ha noen andre som går? For nå jeg egentlig happy med testen, ja. Vi skal ha hund sammen. Hva? Jeg lager med to og fire. Ja, to. Men da går to og fire. Skal du ha noen andre som går? To og fire. To og fire. Da setter vi to og fire først. Fire der. Ja. Og da skal vi se rekkene forsvinne fra de andre her. For da trenger jeg en trengsmekke. Da skal jeg sette den til to, da. Sånn? Ja. Så hvis det skjer noe på disse to da, og vi har informasjon at det er noe galt, så bytter vi en tidsen da, og starter opp en ny gang, og legger inn. Ja, da skal vi gå tilbake. Ja, det er sant. Så resetter. Jeg har ikke helt klar den. Ja, reset. Sånn. Ja. Ja, standby. Og denne kan også få opp en standby. Så kan dere stoppe denne her kommende, egentlig. Sånn. Sånn. Sånn skal det egentlig stå. Ja. For evig. Sånn. Nå står det ting. Hadde du satt den til 1 nå? Så ville ikke den stoppe, for det står at vi trenger to. Ja. Men hvis lasten hadde gått litt lenger ned, så hadde du stoppet. Og da hadde du stoppet på 200 sekunder, lavt. Ja, men minimum 2, minst 2 running all the time anyway. Yes, ja. Yes, correct. 2 running all the time anyway, correct. Ja. So it might start another one, so we have 3, and ja. Go down to 2. 3, 2, 3, 2. Might, but never less than 2. So this is your non-stop kind of thing. So if I put here 4, always run, never mind. The one thing I didn't like is the unload doesn't go no, too much down. That's not so nice. It's very strange. But, yeah. But as I said... Not on all, but no. One or two. First I will make this one. 1, 2, 3, 4. It's only 3. So I'll just make that very fast. What is it? Og da tror jeg jeg er happy med PMS-testing. Tror jeg. Ja, så det er det. Ja. Vi skal sikkert lage noe blackout og sånn etterpå, når de er ferdige, før vi går kanskje i dag. Ja. Og så ser vi at vi fyrer opp disse. Og hos oss er det vanlig at vi fyrer opp alt som er tilgjengelig vind. Men det kan du bestemme. Altså hvis det går to, for eksempel nå, så blir det blackout av en av grunn med to stykker, så fyrer vi opp de to andre. Da hadde vi hatt 6 diesel og 1 som gikk, så hadde vi fyrt opp 5 stykker. Men det er du som bestemmer da, men normalt så fyrer vi opp alle som er tilgjengelig. Hvis det er blackout, for da trenger du power. Ja, ja. Ja, så da bare banker vi i gang. Da får du blackout, så skal jeg jo starte opp igjen normalt. Ja, men noen starter 1 liksom. Hæ? Noen vil bare starte 1. Og jeg sånn, ja. Og så hvis jeg trenger power da, så starter de 2 og så 3. Ja, vi starter alt 1. Man starter alltid, ja. Vi starter alle som er tilgjengelig. Ja, men da er jo... Ja, jeg tror det er greit. Ja, det pleier å være greit da. Ja. Skal vi se, denne her hadde manglet en diesel, akkurat det sånn, så var det feil rekkefølge greier. Så det skal vi fikse. Men da så det rett ut, og så vi byttet den skjøttangreia, det var bra. Ja, det var bra. Så nå ligner det kraftig på et eller annet som kan vinke. Så skal vi fikse de her. Det er sånn, det virker nei, vi gjør sånn. Det er mode her mot dessa, for jeg har hovedet da, det var. Ja, moder, og så egentlig da. Moder. Det er vel det. Det egentlige måten han gjør, det er at han setter opp dette her. Det er det han gjør. Han setter opp det her. I det du requester mode. Så i det du hører klikker, skal jeg se hvorfor kommer ikke. Ja, der er request egen mode. I det du gjør det, når du klikker her nå, så får du dette her. Settingene. Hvor du to har 10, 70 der, og så får du de to. Og så skjer det. Men, så hvis jeg for eksempel to her nå, da, jeg setter, la oss si, setter ja. 4 da. Og så setter jeg 3 her for eksempel. Ja. Sånn. Og nå ser du at det er det vi har nå. Det er 2-5. Så hvis jeg nå for eksempel requester den måten da. Hvis jeg requester den måten her nå. Så bør du dukke opp med 3, 4, 80, 70, 10, 200. Her. Og hvis det skjer, hvis det står 3, 4 der, så vil det fyre opp en diesel. For dette tar for utrengelig et sted. Ja. Så det er det måten egentlig gjør. Og etter det så kan du selvfølgelig herje som du vil. Ja. Du kan starte mer og stoppe mer, og det kan du gjøre som du vil. Men så er det egentlig bare en hurtigkobling til at du slipper å gjøre det manuelt, så gjør du det sånn. Ja.
Så, men det må jeg testes da etterpå. Ja, manøvermål, da er det. Ja, og manøvermål, så har jeg gjort her, altså da er det... Hvorfor slutter dette sekret ut? Åh, oh, jeg slår på bare... Nei, det feil, det feil. Ja, selvfølgelig. Ja, det skal jeg vel sjekke hvorfor... Det er jo i manuell da. Den er jo i her da. Ja, jeg vet hvorfor den står der, men jeg skal fikse det. Først har jeg brekket også i PRS. Yeah, just leave it like that. Exciter. Zero. Yes, it is. Somebody put zero. No, I don't touch. But you know, we're on it. Yeah. It's been out. Correct? Excited. To build up the voltage. Yeah, yeah. That's this DC. DC. Yeah, rectifier. DC supply. Rectifying. Yeah. Sitting on the end. Yeah. At the magnetization. Yeah. Så alle signaler, alle, hvis du ser på den som kan bli sine, alle de der parametrene der skal jo opp her. Mm. Ja. Ellers er det litt... Ja, vent. Skal vi se. Sånn. Sånn, save. Men det har vi fått fire steder nå da. Left settings, vi har fått. Åja, det er nå ja. Remote. Okay.
fence. They both on the remote, right? Now it's remote. So yes. CLS. Just have to change this. Normally, double boost. Close. Yeah, hello. Close that, close and all. 150. Okay. Same time. Mm-hmm. Okay, that was not good. Let's see here. We can do this instead. Let's see here. So, remote. Yeah. Yeah. Test, just for fun. Remote and local. And local. Go back to remote. And we double check that this is, the logic is working. Yeah. So, okay. Open. Yeah. Nothing's happened. Should not happen. Hadde det vært grønn da, så kan du bruke den. Ja. Så hvis jeg hadde fyret opp for eksempel den her, lagt inn den, så ville den bli grønn. Og så kan du lukke den. Okay, so this, I need to remember this. This variant was number 513. It's a frequency, not a... Nei, det en jævlig dårlig. Så her må vi... Dette skal vi se... Sure, det er working. Den første søkenfeil, den burde jo vært nå. Ja, det faktisk viktig. Ja, det spiller ingen rolle for oss nå, da. Men normalt skal det være riktig, men disse henger på samme skid nå. Så de skal jo være like. Jeg tror det en transjus på kvar, eller på det var. Ja, det noe sånt. Ja, masse inn i det. Okay. Jeg tror. Ja. Men det ikke uvanlig, altså det uvanlig at det så skjevt som dette. Det pleier å være ganske så riktig. Kan vi se, jeg skulle rette bussen her. Bussen. Ja, bussen her. Variant. 500. Fant du noe der nede? Men det er jo ikke Max som har legget den igjen, det er jo en fransk selskap. Det er det retrofitte greien. Det er da Cambusen kom inn. Ja, det lokale panelet jeg sa, det var 2014-greien. 2014? Ja, det stod jeg fra bak. Det var 2015, altså det står det. Fann. Vi har kommet ganske langt. Det neste jeg hadde lyst til å teste selvfølgelig, det var alle de BBB her. Pumpen her? Ja, vi får lov til å starte og stoppe dem fra herfra. Ja, nå står vi remote. Vi sjekker om disse car heating pumps er remote. Vi har noen feil. Remote? Er det lokal eller? Remote. Ja, det er remote også, ja. Same. Jeg tror disse er remote i hvert fall, de der. Ja. Og disse her, det står at vi har alarm på dem, hva er det andre? Får vi se. Det feil på dem. Det kan være at vi har en alarm som feil. Vi ser på at... Pressure low. 7.97. Det er bra, vi stopper. 7.97. Så får vi se. 7.06. 7.06. Så den er duty, den er standby, den er duty, den er standby. Ja. Du har et punktesett. Og M er stoppet av manuelt.
Det er du som bestemmer. Ja, ja, ja. Du bestemmer. Og tenk deg da, hvis du åpner et sånt objektdisplay, så står det her at den har lyst til å starte. Det står ekstern start her. Mm-hmm. Han har lyst til å starte opp. Så det er fordi at han, begge står. Ja. Og det er meningen at det er når den skal gå da. Nei, jeg har ikke nå. Ikke nå da. Nei. Men det er også kanskje vi må lage logikk at hvis hovedmotoren, det spørs. Når den skal startes? Nei, men starter de manuelt før manuelt, okay. Så stopper de etter hovedmotoren. Ok, så det du gjør da, det er egentlig bare å sette den i auto. Hvis du setter den i auto nå, så starter den. Ja, står han i auto. Nei, auto er blått, grønt. Grønt. Ja, put low temp. Nei, det er egentlig bare, hvis vi kan starte den. Hvis vi får lov, så prøver vi å starte den her. Da må du bare sette den i auto, så skal den starte opp. Det kan også se, hvis jeg gjør sånn, så ser du at det er så søy. Den nå da, det ser de to pumpene. Oi, den brekk også her. Den skal du holde og sette den her i auto. Den står klar, dette er auto-styring. Arthur, this will be permanent? Sett den i auto nå, så kan du starte. Ja. Ja, den er satt den i auto. Sånn, auto. We will make a note here. Ja, og da starter han. Da skal den gå i stopp, du. Nå trenger du ikke den starte. Here, yeah. Not 49, 48. Can you normal, make normal out? Can you make it? Hvis du stopper den her, så kommer den til å starte. Ja. Med mindre setter den i manuelt først. Så skal du stoppe disse, så setter den i manuelt først. Og så setter du den i manuelt, og så stopper du. Ja. Så kjemper jeg jo nå. Da setter den i manuelt. Og så setter den der i manuelt. Og så stopper jeg. Ja, sånn sett. Yes. Jeg må starte jeg også, så er det jeg som... This change is permanent. Pardon? This change is permanent. Yes, this change is permanent. Så, og da kan vi bytte. Da kan vi sette denne ute. Det vi kan gjøre først, vi kan gjøre sånn. Se nå. Sette den i auto, så skal vi kjøre på. Auto, da starter den selv. Og når det er gjort, så setter vi den i auto. Ok. Sånn. Can we make a note here? Put note that new system. Der. New PMS. Da setter den til standby da. Standby. Da fyrer den opp den her. Parallell, så stopper den her. Vi tar noen sekunders parallell og gir den inn. Sånn. Ja. Automatisk. Ja. Så da bytter du den. For all, right? Og så tar vi den da. Hvis du skal stoppe den, så må du sette den manuelt først. Og så den manuelt, så stopper den. Hvis du setter den, så den stopper den. Jo, vi kunne lage det også. Ja. Vi kunne styrt det med en sånn klappe, ja. Da må du spørre han, Jonas, om han kan lage det. Nei, så hvis jeg ser nå da setter jeg trykket, ikke sant? Så nå er jeg orden. Da skal jeg få lavt trykk. Skal vi se om det er lavt trykk. Da skal jeg pumpe av og gå alarm, og så skal jeg neste starte. Ja. Sånn. Så skal jeg holde. Sånn, da starter jeg standbyen. Ja. Og så feiler den andre, for den greier ikke å trykke oppi. Og så kommer den til å stoppe. Sånn. Det er byttet. Og det er på grunn av lavt trykk. Ja. Sånn. Da kan vi sette den litt ute da, siden det er den som går nå, så kan vi sette den her i standby, og så kan vi resette oss over. Ja, nå feiler den også, selvfølgelig. Hæ? Den her feiler også nå da, fordi at vi har glemt å reparere det feil. Ja. Det er min feil da, sånn var en risk. Så nå hjelper det ikke å resette den egentlig heller. Hvis den er ikke noe så langt, skal vi se da. Så den kommer helt til å stoppe. Den har feilet. Mm. Ok, vi gjør sånn da. Thank you. Og så velger du duty, hvis den skal gå her, duty, ja.
Da er det den som er vant til å gå først. Ja. Da er eneren ute. Så når du setter... Da kommer den automatisk i standby da? Ja, helt riktig. Ja, den bytter. Ja. Men skal vi stoppe den her nå, så... Da er den, nå står den. Nå står den. Ja, nå går den her. Nei, nå står den. Ja, nå står den. Ja, så er den fullt inn i, så går den. Ja, men hvis du skal bytte automode, da starter den. Helt riktig. Ikke duty. Nei, automode. Automode. Automode betyr autostart stopp. Ja, ja. Sånn da. Og så går den automatisk i standby. Den er automatisk i standby. Ja. Så ser jeg stoppa, det er noe som starter den enda, eller? Nei, for den står i manuel. Ja, den står i manuel. Ja, så manuel, da er du sjef. Jeg stopper ut. Nå kan man stoppe den, der skjer ikke noe. Ja, jeg stopper den. Men du må sette den i manuel, for hvis ikke så får du ikke stoppe den. Åja. Manuel, og så stopper. Du må trykke to ganger, liksom. Ja, for du må sette den i manuel først. En sånn gjennomgående. Ja, litt sånn. Sånn. Ok. Der står det. Jeg vet ikke. Nå skal vi bare hide den. Jeg vil stenge de her, for da har vi kjempehjelpe med de. Ja. Og denne her kan sånn. Okay. High temperature is remote? Ja, det gjør de. Det følger det her. Jeg tror det er remote. Sånn. Men også har blackout til temperature. Ja, det går vi. Så her, tenker vi på å sjekke den også. Sorry. Det er sånn. Det er mot, ja. Sånn. Da er det samme hullet her. Remote, yes. Ja, det er samme. Ja, da setter vi den i auto, og så kan den starte opp. Ja, og du skal stoppe den sånn. Ja. Sånn, og da setter vi den i auto. Ja. Da står den og venter og ser at den står i stopp. Så i det den her feiler da, så kommer den til å gå i start. Ja. Og da kan den for eksempel bli stoppet den her da, når jeg sier jeg tar den liksom, som jeg ikke skal da, tar den andre veien, og så stopper jeg. Ja. Da starter den da. Da starter den andre, helt riktig. Da starter den andre. Ja, da starter den en gang. Ja. Og det er riktig. Så jeg trykker den. Ja. Så hvis jeg setter den her i duty, og så har den her i auto, så står den og venter. Fluff. Og da kan jeg lage simulert trykk her, for å se at det virker. Da går jeg hit, og så tar jeg og sier at det er noe feil av trykk. Da skal jeg poppe starte opp. Ting. Det tar litt lenger for at det er fint, så det er bare en dykk. Så jeg starte opp. Og så må du parallell i x-tatt og så stopper den der andre der. Du simulerer på simulert? Ja, vi kan jo simulere alle signaler. Vi har bestemt en monitor. Og så tapper en sånn en. Ja, jeg er inne. Og så trykker du på force. Unforce? Ja, unforce, da tar du vekk til stimuleringen. Ok. Så nå er den ordentlig. Du tar den på. Force. Force, ja. Ja, da er stimuleringen på. Ja, ja. Og da får du en gul brikke, og du skal ikke ha gule brikker. Så dette er gule brikker, skal du ikke ha. Nei. For da har du overkjørt signalet. Ja, ok. Så dette var for å teste nå. Kan du pressure low på den low-tapping? Ja, men den ligger på hele tiden. Veldig måske legget det. Hæ? De ligger på hele tiden, de der pressure low. Ja, det ligger vi på. Ja. Sånn, så kvitterer det. Det er jo normalt da. Ja, så da er vi happy med de også. Ja. Stemmersystemet her, helt ok. Ja. Men vi kan sette den siden den går, liksom da, så setter den duty. Denne kan vi bare resette, liksom. Vi har ikke noen switch. Nå gjør vi sånn. Vi kan dobblikke her oppe, dobblikke et par ganger her. Sånn. Og så setter vi den i manuel. Og så stopper vi. Stopp. D means duty, yes. M is manual. Manual. Yeah. Yeah. Manual means you're in charge. Yeah. Automatic means automatic start stop. Yeah. And duty means he's number one, and this is standby. Yeah. He's the master. Yeah. Duty. Og disse kan bare starte, kan vi ikke det? Jo. Vi kan just see that it starts and stops, so start. Yeah. Working. Running, very good. Now stop. Very nice. I can hear it. Ja, det er det. Hvis man ser, start. Kontakt opp. Ja. Og til det. Stopp. Ja. Very nice. Ja. Happy, happy. Yes. This one I don't know. You will try, have you tried this one or not? Maybe this is not good. How much you have consumption on the DMS? What is the... We have available. Vi har masse vel, 436 har vi available. Kilowatt. 436. Det er en lubor-pompe, hvor stor er det vanligvis da? Han er 80-90 kilo, akkurat jeg tror. 80-90? Ja, noe sånt. 80, kanskje. Før du ikke har noe for det da? Men det er du som er sjefen, skal vi starte? Du kan starte en ny distro i. Og så har vi en tema, bare for sikkerhet. Ja. For sikkerhet, liksom. Ja, sett den til 3. Ikke hvis vi rekerer den til 3. Ja, den til 3. Det er helt unødvendig. Og da kommer vi til å få igjen her til å starte opp. Ja. Da kommer det en request inn. Yes. Starting. Jeg ser. Nei, så er det lopen her, den pompen. Det er ganske store pumper. Ja, det er det, ja. Ok. Nei, så er det. Nei, så er det. Råper jeg egentlig. Den er store pumper, det er jo 90 kilo. Det er jo standby-pumper, lopper. Ja.
two of them. We will test the local standby pump also. Yeah. So it's local downstairs. Is it? Ni-remote ko kanina yan. Okay na, remote lang. Remote, so sa gear. Remote. Gear stand ba yan? Hindi, yung ano, yung main engine. Yung may lube oil? Oo. Guys, you think you can go gear? Sa gear yung ni-remote ko. Sa gear. Dito yun sa gear. Sa gear. Sa gear. Sa gear. Manis ko na ko main engine. O den ja. O den. Ja, den står lokal, ja. Ja, ok. Ja, for den kanskje jeg feiter. Ja, ja, ja. Ha lokal. Ha lokal. Yeah, we will put out. Okay, tapos may remote sa gear ng ano. Yung naka-remote na kanina. Ginawa. The brake is on, ya? Gusto mo na kasi stock na may yes. No. Ah, sea water. Fresh water to. Fresh separator to. Sa stock motor. Mo na trek ka ha kasi. Oh. Asal ba? Ito. Ito. Hver gang? Nei, de går fremst samtidig når det er kjent. Ok, for da trenger ikke de knappene her egentlig, da kan du bare bruke den her. Start på, bank, ja. Sila magmamanual. Det er greit å liksom ta på ei først og se at du går så stand på den. Ja, det kan du, da bruker du den her. Ja. Da bruker du den. Så starter jeg først, og så starter jeg på. Ja. Og... Men så blir den sett i standby etter at motoren går, så skal den ikke gå... Ja, så den skal egentlig gå auto den her. Så hvis jeg setter den i auto nå, så skal det ikke skje noe. Ja, kan ikke starte opp, men... Nei, skal ikke starte da. Jo. Nei, ikke nå. Nei, det er du som bestemmer det. Det er så veldig å spennende her, da. Ja. Og den også. Ja, men start den, ikke tatt den. Nei, ikke start den. Nå skal jeg bare starte den, for eksempel. Ja. Skal se om det skjer nå, da. Den skal jeg forberede, men jeg skal se. For jeg har ikke rødningssignal til Martin enda, nå. Men altså... Nei, Nei, vi vet ikke det. For at jeg har laget... Det er noe som heter Main Engine Running her, eller? Kailangan mag-simulate siya ng start main engine. Simulate niya. O kasi yan. Vi kan bare starte stopp først i dag. Så nå starter vi igjen. Nå skal den starte i seriøsjon. Er du klar? Ja. Da starter han. Sånn ut. Det er et eller annet som skjedde jeg på. Det har du på på. Så du trykker det. Så du går over 10 på. Ok, start feil. Og så skal vi se. Da står vi manuel. Ja, han feilet, ja. Stemmer det. Stopp. Han feilet. Feilet han? Ja. Du ser at han fikk startfeil. Hvorfor gjorde han da? Hvorfor fikk han startfeil? Ja, godt spørsmål. Jeg får svaret nu. Han fikk jo ikke... Han startet jo. Ja. Men igjen, lover synes at han level low. Yep. Men... You need to refill oil, probably. Ja. What is the level this morning? 40. 40? 40? Ja. Yeah. I think you need to refill some more oil. How much? En grunn til at han fikk startfeil var fordi at vi har en startfeil her på 4 sekunder. 3-1-3. Ja. Fikk du det? Ja. Nei. Vi har en startfeil på 4 sekunder. Åja! Det tok mer enn 4 sekunder å starte. Ja. Så hvis den tar 10 å starte, så bare setter vi til 10 for eksempel. 10 om noe lenger. Ja. Og da, neste gang vi starter den nå, hvis vi får lov til å starte en gang til, så er den frisk. Hvis du reiser denne der med hvordan? Ja. Bør du dobbeltlegge på? Og her oppe, ja. Dobbeltklikker, så er det kuttet. Ja, ok. Du dobbeltklikker den alarmen. Yes. Alarmen is not, is out. It is okay when you dobbeltklikk. Dobbeltklikk her means acknowledge. Okay. Ja, or you can do this and acknowledge down here. Ok. Individually. Or you can go to the whole alarm list, right click, acknowledge. Ja. Acknowledge whole page. Ja, whole page. And normally you don't have more than one page. If you have, you have to go short. This should not be more than one page. Depends. Hopefully. Ja, hopefully. Ok, så vi er her. Men oilmask heil? Ja, det var det du fikk sist, ja. Vet ikke, level low fikk du sist, den der. Ja, det ser du. Og det er også, hva er du vant til alarm, nyeste alarm, øverst eller nederst? Det spiller på sånt ikke så stor rolle når du har ei side nå. Hvis du right-klikker, så forsvinner alarmen seg aktiv, da? Nei, bare hvis vi er aktiv, ja, forsvinner. Nei, sorry. Nei, motsatt. Ja. Nei, her oppe forsvinner de som ikke er kvittert. Det har vært sånn som meningen i oil-ligge-salam, så du har vært oil-ligge-salam der også. Ser vi noe her? Den der, ja. Ja. Den er på nå. Og det skulle du sikkert ikke hatt, men. Nei. Nei, men den ligger inne. Du spørte om den er normally closed. Det bør den være. Og da er det feil her. Det er faktisk, bør den være normally closed. Og da snur vi det. Så gjør vi sånn. Så henter vi den her. Så ser vi at den er normally closed. Det vil si at normal posisjon er 1. Ja. Den er faktisk det. Så den er faktisk alarmen den her. Given halla. Veldig strengt. Ja. Da må dere sjekke det. Det står også, vent, sorry. Ser vi her. Signal error og hele pakka. Dette er fordi at det kommer på kommunikasjon.
Ja, på grunn av det får kanskje via samme. Og den kommunikasjonen, den litt nede. Ja, det sikkert samme, så... Yes. Så ja. det er derfor. Ja. Ok, så vi går fram til pompa. Skal vi se. Hvis jeg tar start. Ja. Prøv en gang til. Skjer ikke noe, fordi at den står manuelt. Ja. Prøv en gang til. Automatic. Ja. And then start. And I can hear it start. You can see it. Give it. Oh, yes. Come back. Yes. And now no alarm. Now I get starting before 10 seconds. Yeah. So no alarm. And then if I say the engine is running, my engine, you see, through. If you put that pump now in standby, will it still run? Yes, but it's not standby, this one. This is standby. Yeah, I mean, now, this one. Now I said that the engine is running. And I said you should run for 15 seconds or something. And then it should stop by itself. Let's see how much I said. No, this must run all the time, as long as you stop minute. Yes, but I stopped. Now I started my engine. Oh, you started my engine? Yeah, I did. Yes, I said my engine running. And then it stopped after 4 minutes. 15 seconds. Now it's 15. You can change it to after. I put set 15 seconds. Yeah, okay. Yeah, you just change it. You just Jonas, that you want to change it. Yeah. And if the engine stops now, right? Because I don't know, but if it stops, not running, let's see what happens. If I stop it, then this is fault. Engine is stopped. It should restart. Yeah. Ah, this is also shit. Okay. Because this is automatic, right? Okay. Fault running. And we can stop along another way. Let me go. Yeah. And then we'll run for, because this is stopping, so maybe you need some kind of thing. Because normally what we did was... This is for 30 seconds. I just told the system that the engine stopped. Yes. And if the engine stopped, this bolt should start and run. Yeah, after, you stop, after we stop engine. And then it will run, this is for 30 seconds. Yeah. So, you see it stops. Yeah. When we stop engine. And now, we are ready for the next. Yeah. Now you have to push here again to start. Next time you want to run the engine. Yeah. Right? So this is how it works. Yeah. And the timing, you just say to, if you're testing it, to Jonas, because now it's 15 seconds, for after the engine has run, for 15 seconds it stops. But when the engine stops, it's 30 seconds now. When the engine starts off, it takes 15 seconds and then it stops. Let's say you want to start the engine now, right? Yeah. Then you push here. Then this will run forever until the engine starts. And then it starts, it will run for an additional 15 seconds. Yes. And then it will stop. And then it will go then it will wait, yes. Yeah. So this is green, it waits for the engine to stop. When the engine stops, this one starts automatically and run for 30 seconds. But what I meant it was when this stops automatic, when engine running, then it must come in standby function. Yes, it is. Standby function. Automatic. Yes. We can try. Because then this one will start it again. Yeah. This one. Because this is press low. Yeah. So if I get press low and the engine is running, I get this one. Then it will start again. Yeah, that's okay. But I mean, when engine is running, it must go in auto. It does. It is. Yeah, auto. Yeah. So it checks then if the engine is stopped, it will start. Yeah. Or if this one goes low, it also starts. Yeah, of course. Because it's a standby for this one also. Yeah. It's on the switch. Yeah. That's how it works. That's correct. I think it's a diesel starts and stops, so that's also okay. We don't should be the same. Yeah, it is the same. It's exactly the same. It becomes also an auto. Yeah, correct. After that's why when I tested stop, this was in automatic and it started just before. Yeah. So it works also. Can we simulate from pressure low? Pardon? Pressure low, Yeah, we can simulate. Let's see if I do this. It's an automatic. And I make pressure low. See? It starts. Yeah, it starts. Okay. It starts. Satisfied. Yeah. And if I fix it, let's see. Not sure if it stops again. If I fix it, that is maybe a manual stop. If we fix it. So if you have chance, because he will join you on the journey. If you have chance, you ask Jonas if there is something you need to fix or change.
So here I'll pump, and you start on this one. Yes, we can. Then it will... Same logic. Yeah, it will run until you have a pressure stable, and then it will stop, yeah? No, it will actually run... when you start it, it will run. Yeah. And of course, if this is off, yeah, no pressure, then it will run forever. But let's say it runs and this is okay, yeah. It stops after the main generator run, yeah. And this is the same timing, 15 seconds and 30 seconds, but you yeah. can change this as well. Yeah. And while it's in automatic and the pressure drops, mm-hmm. it will start. But where in the menu? You see them here. Vi kan legge den der, du finner dem ikke. Ah, ja, okay. Ja. Så dette enten sånne ting som du setter ja. Opp på flere land, at sånn skal ja. Være, eller så kan vi ta dem opp på skjerm. Nei, det er noe vi må ha sett på. Men jeg vil anta at det er greit å ha dem her. Men du har jo remote access. Ja, ja, ja. Hvis det er noe, så kan ja, yes. du få hjelp. Ja, ja. No time. Og vi er våkne en i fem, ja. Ja. Jeg er single igjen, så kan jeg ringe meg. Jeg ligger med stedet. Ikke våkne om natt og vente opp. Nei, ikke våkne, men jeg har telefonen ved siden av meg. Han er sånn som grubler seg plutselig. Ja, ja, ja. Da tar jeg TV ved senga. Ja, det tar ett minutt siden du ringer til jeg er ånden. Seawater cooling pump. Yes, vi tror det. Is it valve open? Han setter etter manuell. Sånn. Nå er det hele manuelt. Da er det ikke automatisk start. Nei. Nei, da er det du som bestemmer. Ja. Can we try this one? Is yeah, it is it remote now or local? Seawater? Seawater? Yeah. It's in local. In manual is. Is in manual? What still is local. It? Local. That is a standby. That is standby. This is number two. That is the number one. What have you? Huh? No, this is standby. This one? Yeah, this is the standby. This is the. Yeah, this. Yeah. But this is the main number one. Which and we run by frequency converter. Okay, so, ja, for den ikke viktig, dette startstopp. Men det står lokal da. Kan det stemme da? Hvor den pumpen nå? Low, ja. Yeah. Ja, det ser så. Det skulle bli low. Nei, det kan være feil da, men hvor bryteren da? Hvor er det pump? The pump here? Is it somewhere? Where is the pump? Nobody knows? Do you have to go around looking for it? Local, but local and remote. Where is the switch? To the switch, yeah, downstairs. I will try. And if it's, yeah. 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 Trond, you have inverted logic here. Yeah, yeah. Because now it's in local, you have... This one? Yeah, you okay, have remote here. Okay, we can fix all it. Yeah. So, let's see what I inverted out too. Inverted local. Okay, now it's local. Yeah, and now it's local. Remote. I will put okay. to remote. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Very good. So, Excel er fint, vet du. Skal vi se der ute der, og så har vi pumpe som henter motor. Der. Pumpe henter gear, det var et sånt ting. Der. Den har variant... It's already solved. Local, There is the switch. And can we rename this standby? You can. Seawater. That's no problem. Yeah, because no here is the main. No problem at all. Very fast. And this is the pumps mimic. And this one should be standby. And we write standby.
nire-rename niya. Yeah, it's not in standby. Huh? Yeah. Yun yung one. Oh. Ito, ito kasi walang... Yan yung dos. Okay, so we can start it? Pinarename ko kasi walang standby kanina. Good start. Oh. You can see the pressure, hopefully. And I am running. Yun na yan. And I stop it? Yes, someone. 1.8. Yeah. I stop it? Yeah. I'm happy. Yes. All pumps working. Have it cut, yeah? Carefully. Hvis vi ikke husker, da, så er det noe som heter trend. Ah. Nå skal du bare blåse ut her, så ser jeg... Ok, så sett det her da, siste 20 minutter, for eksempel. Så vi strekker. Jeg ser det her vi kjørt. Ja. Det som er enda kulere her da, det som er skikkelig kult. Det får du hjelp for å se her. Ja, her, du tar vinkel som et signal, så går du her, så tar du trend. Trend, ja. Ja, ja. Og det som er kulere da, som ingen andre hadde i gamle dager, det er her. Det er den. Playback, ja. Dette er gull. Her har du playback. This is now. This is now. So let's see what happened 2 minutes ago. 2 minutes ago. Oh, 1 minute ago. 1 minute ago, this was running. 1 minute ago, it looks like this. 1 hour ago, it looked like this. 2 hours ago, looked like this. 3 hours ago, like this, like this, like this. So we can step here, hours or days or whatever, and see what's, what was the case. I will check the time, because this is a startup time. I don't put very much time. System status. Yeah, så løper vi her. Ja. Så ser vi her, og den står til, sånn sett veldig lite. Ja, en time er det du har, og det er dårlig. Ja. Så, vi skal sette opp til, så kan vi se hva vi sitter nå for. Og så stopper vi denne her. Q. Og så hit. Bort den der. Ha det på badet. Og så den med PC-en i stedet. Var det galt med PC-en? Ja, det var det galt med PC-en i stedet. Det var ikke filter at jeg tror det var en sånn tull og tøys der, ja. Det var jævlig skummelt. Ikke i hvert fall ikke selv. Ikke skummelt, altså. Men det var litt... Ja, PC-en i år. Ja, PC-en var faktisk gul. Skal vi se her. Da gjør vi sånn, sånn, sånn. Og så gjør vi save. Og så starter vi opp, så ser vi. Sånn. Så fra med nå, så får du en histofil som er vår stor. Nå sjekker jeg faktisk ikke den, da gjør vi sånn da. Skal vi se. Nei, det er lurt. Det er så det er noe, men... Ja, ja, men den må jo passe av, da. Må jo teste den nå, da. Ja, jeg må teste, det må vi gjøre. Ta av den lupen, og så... Ja, vi heter remove den. Da? Boatraster. Boatraster. Ja, you put a loop, so it will work anyway. Okay. I mean, Can we remove now? Ja. We're gonna test it, then we have to be sure that this is working without a loop. Men halvt år. Halvt år-ish. Nå har du playback for et halvt år. Yes. Hvis jeg ikke kom tilbake om et halvt år, så kan jeg se hva vi drar på med i dag. Ja. Jeg kikker bare i kortene. Ja. Og det som er kult er jo selvfølgelig at den playbacken gjelder alt. Det er ikke bare ditt og datt, det gjelder hele rullet her. Så du kan gå på tank over her og se hva, hvilken feeling du hadde for tre uker siden, eller hva det gjør. Alt vil lage. Ja, en gang i sekundet. En gang i sekundet. En gang i sekundet. Ikke nok med en gang i partiene i sekundet. Nei. En gang i sekundet, men det som er kult er at dette er grafisk, ikke sant? Så du kan bare bla igjennom det, i stedet for å gå på en sånn der liste og kikke. Ja. Så er dette grafisk, så du kan bare gå tilbake og se hva som skjedde. Alarm history, for eksempel. Ja, dette er alarm history i grafisk. Her er alarm history, det er ren alarm. Ja, og events, det ligger her. Den er kjempesvær. Dette er så lenge vi lever, liksom. Ja. Den er bare 30 år forover. Den her. Jeg ser playbacken, den er 6 måneder. Hadde du kjøpt en litt større disk og satt på pluggen, så hadde du fått sikkert et par år med playback. Og det er mer enn du trenger. Ja.
Og det er kult da, hvis du har blackout for eksempel, og ikke vet hva som skjedde, så ordner du alt sammen, og så kommer du tilbake hit, og så spiller du tilbake, og så ser du hva som skjedde. Step by step. På avvikbåten da, vi monterer vi ekstra disker. Ja, nettopp. SS. Ja, og det er veldig bra. Det er altså veldig praktisk verktøy. Vi har reddet mange folk fra døden, nesten. Med playback. Det mange kapteiner på kysten av Norge som er, ikke mange, men jeg på noen, reddet av oss. Fordi jeg har fått beskylda for at de har kjørt i kaja, ikke sant? Og de har sagt at de har gjort sånn, og det er ingen som tror på dem, ikke sant? Men med dette her, så ser du med en gang at kapteinen han gjorde sånn, men det skjedde ingenting. Og da er det sånn. Okay. Ja. Og en gang så var jeg i Glasgow, det var en sånn seismikker som hadde fått blackout. Okay. Og jeg kom heldigvis da etter nesten to måneder, og de hadde playback på to måneder. Så jeg rakk akkurat da før de mistet de siste data. Og da var jeg en japansk tidligere båt da, så det var alt bare japansk. Veldig vanskelig fint da. Og så hadde de tabba seg kraftig ut alle sammen da. Men ved å gå igjennom her, sekund for sekund for sekund, så vi nøyaktig hva som hadde skjedd, og hva som var hvor feil det var. Og det som da liksom avgjorde, tror jeg, at vi satt i sånn møte på slutten da, for å fortelle hva som hadde skjedd. Og da sa jeg at dette er ikke noe guessing game. For dette er faktisk. Hadde du spurt disse kjifene, eller kjifene og drikkerne om hva som hadde skjedd, så hadde du fått forskjellige stories. Hvilket rekkefølge det skjedde og alt. Dette her, her står nøyaktig sekund for sekund. Ja, hvilken alarm som kommer og sånn. Ja, nettopp. Og så så du også, ikke bare det, men du så her da. Så hadde de heldigvis da, hadde de amps her. Så de målte ampsen på bussen her. Så la de inn den trøster som lå her, som var ute. Men det gikk vel så gikk det 2000 amps her da, på ditt telt. Og da trippet det, ikke sant? Så den der trøsteren som var ute, den var ikke ute. Det var feil i sånn softstarter de hadde. De hadde ikke drive, de hadde softstarter, den var kortsluttet. Ja, så det var å legge en sånn svær båtrøst rett inn på tavla, og det gikk dårlig. Men det var en ting, vi har jo, vi må sjekke akselgeneratoren da, sant? Yes, yes. Men kan vi bare få teste alignmenten, og bare teste litt, at i morgen, planlegge for i morgen, at vi kan kjøre lokalt på den her? Ja, men jeg har jo ikke solstapp og ingenting. Ja, men du kan jo se den nede. Ja, kanskje lokalt nede da, ja. Altså, du kan kjøre lokalt nede, for å bare kjøre den. Jeg tror nesten mål er å kjøre nå. Ja, du kan ta den i dag for den, men... Ja, men vi må gi beskjed til Robert Buba. Jeg skal ringe han. Vi kan avtale noe. Mål 10, eller? Klokke 10 i morgen. Ja, for eksempel. Da sier vi klokke 10. Nå ringer jeg han og sier at... Hva er han skal ta målinger? Han skal sjekke akselgenerator, målinger, og så er det alignment. Alignment, det er jo gjort i dag. Ja, men det er bare, ja, det man skal megge, eller sjekke. Ja, ja. Jeg tror han skulle ha megge, jeg synes han skulle ha megge-testet. Han skulle i hvert fall måle en stasjon og sånn før han liksom startet. Ja, ja, ja. Det er sånn sikkert. Ja. Han må ha en time, han må ha kommet om ordet en time før. 9-9, ja. Så han kommer på 9. Så bare ringer jeg og gir beskjed til det, så da vet dere det, sant? Men det kan jo ikke, for det er jo viktig for oss å kjøre av mot Europa. Da må vi også måle lagrene på manuelt. Kjøre lokalt også for å måle temperaturer av det, sånn. Dessuten vil jeg gjerne ta opp lagret opp. Altså måle lagret på remmelagret. PTO, ja. Nei, jeg vil gjerne ha tatt ut målet sammenlignet temperaturen på remmelagret, i forhold til 6. Ja, etterpå, ja. Da må den stoppet motoren. Ja. Ja, ja. Ja, det kan du gjøre, men det kan jo du forberede, dere forberede på, ja, ja. Sant? Ja, ja, det er jo fort gjort. Men at vi planlegger det da, for i morgen. Ja. Ja. Da sier jeg klokke 10 til han, altså. Ja. Det er parallel. Har du hørt noe mer om det der power, nei, det der hydraulikkjekkene, nei? Nei, de gikk jo i land, de. Men vi har ikke funnet noe, så... Ja, det vet ikke. Nei, det er jo... Helt trukket. Dere må lete her. Jeg har jo letet, det er jo letet, jeg har letet i to dager, men... Skal ikke være mulig at det får svinne sånn. Det er så bare store, det. Du tar ikke det i lommo, liksom. De veier jo litt, det der. Ja. Så det kan ikke gå til land. Det er ikke mulig, da. Nei, men jeg har sjekket ikke gjort det. Jeg har sett folk der i land masse rart der, da. Så ja. Jeg har jo trodd at det var utstyrt. Men du har beskjed til Tommy, jo? Ja, vi har beskjed til Tommy. Ja. Denne spolpisen er testet alt ok, da. Jeg vet at han skulle sende folk på bord, men om det er testet, det vet jeg ikke. Har du sjekket? Jo, de var nede i stad. Altså, ja, ja, så det er ok. Det var litt ettertaking, tror jeg. Ja, ja. Jo, jeg sa det. Ja, det er ok, ja. Så det er det eneste som er lekkasje, da. Og jeg var fremme og luftet nødbrannpumpa, og vi har testet den, og... Det var luft igjen, ja. Jeg måtte
Men er det egen lufting der, eller? Ja, jeg måtte skru luft på manometer, så løstet jeg røret der. Ja. Ja, det var til, var stengt, og... Ja, jeg tror sunnet. Nei, jeg ser ingenting her. Var han den greven, eller? Ja, han sto jo her ut bak. Så testet han slangen her, altså? Ja, ja, ja. Men en i klysset stod jo åpnet også. Ja, det var det godkjent med, det er jo åpnet. Det har gått riktig. Tror du at de leverer 6,5 bar eller noe sånt? 8, jeg tror det var 8. Så mye? Ja. I hvert fall der nede, så det er det som 8. Ja. En ting til før vi legger på. Ja. Før vi legger på. Ja, altså, før vi, det blir mye. Ja. Her har du to ting, Rudi. Her står det forced, og så står det blocked. Forced og blocked? Ja, forced og blocked. Ja. Blokt betyr hvis du går inn her og så blokkerer en alarm. Nå ser jeg går hit, så tar jeg en virksomhetsalarm her. Saken så sa jeg at du tar helt regn med å reise på Ogestad. Har vi sagt disse da, så kan vi teste ut og sånt. Så har du ingen sånn her, for det er jo en sånn måte å si noe. Sånn fan-sign. Så kan jeg si en e-mail på meg. Vi får se da. For det man sier når vi får den boksen, hvis vi får den nå da. Så må vi bare klare å sette den opp. Ja, det er det, ikke sant? At jeg styrer det også, innenfor når jeg tror på gøykavelsen da. Thank you.
Some calibration.